Velkommen til Fight Philosophy. Takk for det. Jeg heter Alexander Hagen, og i dag så har jeg min egen trener, Max Mankiewicz, som gjest. Og nå går jo filmen Den største forbrytelsen på kino. Hvem spiller du egentlig i filmen? Nei, jeg spiller jo Gunnar, og jeg spiller egentlig bare meg selv. Så det var veldig enkelt. Det var sånn at Jakob Oftebro spiller jo da Charles Braude, som en bokser som jeg faktisk har truffet. Så det de gjorde, det var at de tok kontakt med Oslo Bokseklubb, og så fikk jeg som oppgave da å trene Jakob. Og de syntes det var veldig gøy at jeg hadde pratet med Charles og kjenne faren, barnet til Charles da, og ikke minst barnebarnet til Charles, Joakim Braude, som da bokset hos oss. Og så kommer jo han som har regien da, på en trening hvor jeg holdt på med Jakob, og så sier han, du skal jo være med i filmen, sier han. Og så skal jeg det, sier jeg. Ja da, du skal være boksetreneren. Ja, men jeg liker ikke å spille. Nei, du skal bare være deg selv, du sa han, så det er ikke noe vanskelig. Så sånn ble det da. Jeg er egentlig meg selv. Du spilte egentlig deg selv, ja. Gjorde det, men det var Gunnar da. Ja, men og du trente jo en del med Jakob også. Hvordan gikk det, og hvordan var det? Nei, Jakob var ikke så veldig bra form i begynte, han ble i veldig bra form. Han er jo en sånn person som går 100% inn for ting når han går inn for det. Så han ble jo brukende til å bokse og ble i veldig god form. Så det var kult, og han trener faktisk, jeg kommer faktisk fra trening med han nå. Så han har fortsatt å trene. Ja, så bra. Og du var jo faktisk da både Litauen og Sverige og spilte inn. Hvordan gikk det? I Litauen så spilte vi da inn oppvarmingsscenen. Altså det er sånn at det er nok billigere å gjøre det i utlandet enn å gjøre ting i Norge. Samt at de fikk noe støtte fra Vilnius, altså den byen som vi var i. I form av at de da sysselsatte mange fra Litauen da. Så det var kult. Vi gjorde en oppvarmingsscene hvor jeg da skal varme opp Jakob, eller Charles som han heter i filmen. Det var det jeg sleit mest med. Jeg kalte han Jakob noen ganger. Måtte huske på å kalle han Charles. Og da spør jeg, ok, hva gjør vi? Nei, det vet du, sier han som har regien. Du bare setter i gang, du begynner å varme opp, og så satt vi i gang. Og så hadde vi fått litt sånn, jeg hadde spurt om ting som vi skulle ha da i forkant, sånn som en gammel vaselinboks, en flaske som var teipet, gamle handsker hadde vi. Vi hadde på oss gammelt tøy liksom, så vi var jo fra, vi så jo som vi var fra 1940 da, en av før. Altså var du, jeg var jo med deg og spilte inn en dag i Sverige, og jeg må jo innrømme at jeg tenkte, åh, det skal bli så dritkult å være med i en film. Og det var jo på en måte, det er jo kult nå liksom, men jeg skjønte egentlig ganske fort, nei, skuespill, det er liksom, det er ikke så mye for meg. Nei, altså de spiller jo samme scene om igjen og om igjen og om igjen. Og her brukte de også bare ett kamera, så han måtte filme fra flere vinkler, og det var så mye av grunnen, fikk jeg høre, til at det ble spilt inn så mange ganger. Og da var det jo viktig, sånn som jeg som lavde egentlig det jeg sier selv da, jeg måtte si det samme, sånn cirka det samme i hvert fall. Ja, for det var jo litt sånn, man må jo spille liksom like entusiastisk hver gang, og så skal du liksom på en måte gjøre det samme på nytt hele tiden. Ja, og det husker jeg, spesielt på den første oppvarmingsscenen, så synes jeg det funket så innmari bra, så tenkte jeg, yes, vi er ferdige på 5 minutter. Dette var jo kjempebra. Og så sier de, ja, veldig bra, da går vi på neste opptak, og så da kom den personen ut da, og rettet på håret mitt, så det skulle ligge helt likt, og passet på at alt var helt likt, og så var det å spille det på nytt, og på nytt, og på nytt, og på nytt, og da helt enig med deg, men de er ganske kjedelige og ganske krevende. Ja, for det med boksing er at man liker også, man går liksom ut og så improviserer man litt, og på en måte jobber det man gjør på trening hver gang, ja. Så er det sånn, man tar det litt som det kommer også. Men så var det sånn, du skal gjøre det, så var det, jeg husker liksom kampen, alt er jo koreografert, og det var veldig, veldig sånn unaturlig, og du må jo på en måte, måtte jo spille liksom, liksom like gira og engasjert, ja, hver gang. Det var jo en sekvens der, den er vist på filmen også, hvor de da, han nærbildet på meg da, hvor jeg, og da var det ingenting som foregikk opp i ringen, jeg skulle bare se entusiastisk og skrike litt, kom igjen da, ut på siden der, bra, legg deg tettere på den, ikke sant, og så måtte jeg, den entusiasmen uten at det foregikk en skit i ringen. Ja, for vi boksa ikke i ringen da. Nei, da boksa vi ikke i ringen, og det var jo helt, det var merkelig altså. Ja. Men jeg har jo sett filmen, og det ser helt greit ut. Ja, for du var jo på sånn, ikke prøve eller førevisninger, hva da? Hvordan synes du filmen var? Jo, den er jo ikke noe artig film, det er en tung film. Veldig sånn, den er trist og men jeg vil si de scenene som vi er med, altså boksescenene er veldig, veldig realistiske. Så det, ja, det var veldig bra. Likte du filmen? Ja, det er en utrolig fin film. Ja. Eller synes du, hvordan var det å se deg selv på? Nei, det tenkte jeg egentlig ikke så mye på. Nei. Nei, jeg gjorde ikke det. Det var helt greit.
Men tror du det blir flere filmroller på deg? For de som kjenner vet jo at du på en måte, du jo på en måte en karakter. Og du har jo på en måte en sånn, hvis du bare spiller deg selv, så er det en fantastisk rolle bare det. Ja. Tror du det blir flere roller på deg? Det ikke godt å vite. Jeg har jo vært med noen sånne reklamestunt og litt sånne ting, så ja, kanskje. Jeg husker i hvert fall hvis det gjelder boksing, så tar vi kontakt med Oslo Bokseklubb, for vi vet at vi har mange boksere og mange karakterer i klubben. Ja, det er sant. Men hvis vi går tilbake litt til, du har jo drivet med både boksing, kickboksing. Ta for her du driver med karate, eller var det sånn sportskarate som nei, på en måte var kickboksing? Når jeg begynte så var det liksom taekwondo. Okay. Langt tilbake i 1972 jeg var og det er det første du begynte med? Jeg var 13 år, ja. Okay. Og så begynte man da etter hvert så begynte disse her med kickboxing og da skjønte karatetrenerne våre at da ble det en del boxing så han hyret inn Harald Skog og så vi hadde da Harald Skog i en del boksetimer. Det morsomme er at vi skulle ha 20 timer vi skulle ha 40 men etter 20 timer så skulle han skjalte ut halvparten så de som ikke var noe særlig og da hadde han sagt til karatetrenerne mine at det er bare en mann som er helt håpløs, og det er han lille med det rare navnet. Og det var meg da. Så eneste som ikke kom til å bli noen bokser, det var meg. Den eneste som ble bokser var jo også meg da. Så ja, men, nå vet jeg at jeg kjenner jo Harald Skog veldig godt nå, og det bruker jeg jo stadig mot. ja, men hva var det du gikk først kamp i? Var det boksing da? Nei, det var kickboksing. Kickboksing, ja. Ja. Så i 1975-76 så gikk vi vår første kickboksingkamp, og i 77 var det første EM-et. Ja. Må jeg være ærlig, det var lavt nivå. Ja, for jeg har sett det var EM i ja, 77 i Wien. Ja, men rett før det så var det i Rotterdam. Ok. Det er noe rot med datoene der, altså, men 1977 var det i Rotterdam, ja. Og da ble jeg Europamester. Ok. Og så får jeg vel en sølv i Wien. Ja, ok. Og så var det 1979 hvor jeg får en bronze i VM. I ja, i Florida. Ja. Ja. Og da etter det så ble det bare boksing. Mm. For jeg har jo hørt at du ble matchet ganske tøft. Når du begynte med boksing? Ja, fordi det var ikke så mange, og jeg hadde jo veldig få kamper, så min kamp nummer 6 var en landskamp mot Danmark, hvor det var motstanderen sin kamp nummer 100. Da. Så det, ja, det var litt tøff matching, og det gjorde vel at jeg også mistet det. Fordi alle folk sa, liksom, selv om jeg tappte, det var bra innsats, husk på han har jo 90 flere kamper der, han har 100 flere kamper der og sånn, og så ble man på en måte litt sånn, det var greit da, selv om han tappte, ikke sant? Og det, ja. Det skal det jo ikke være. Nei. Så som 25-åring så la jeg faktisk opp da. Ja. Da mistet jeg det der, den der vinnerinstinktet liksom, og tenkte jeg, da er det ikke noe vits å holde på. Ja, men tror du de ga deg tøffe matcher for at du hadde erfaring fra kickboxing? Ja, litt. Og så var det ikke så mange i Norge da. Nei. Så det ble liksom at vi kan stille opp Max, han er tøff i hvert fall, han tåler en støyt. Ja. Men man utviklet seg ikke på den måten, så det har jeg vært veldig bevisst på mine boksere, å prøve å matche dem ordentlig. Ja, ja, realistisk og fornuftig. Liksom. Mm. For du var jo Norgesmester, jeg skrev opp 82-85 ja, i lettvekt. Ja, 85 var siste NM-et mitt. Ja, for jeg har jo hørt litt fra siste NM-et ditt at du dukket bare en gang. ja, jeg var utrolig sliten, jeg måtte pine mye. Jeg hadde tenkt å gå i 36,5, men var da påmeldt i 60 kilo, så jeg brukte masse energi på å gå ned vekt. Første kampen gikk faktisk ganske greit, andre kampen, jeg var så sliten, så jeg visste ikke hvor jeg var enn. Og når jeg kom bort til hjørnet da, så hadde jeg Bigger Olsen som trener. Og som mange vet, altså liker jeg ikke å bli klemt av gutter. Jeg liker ikke å klemme gutter heller. Så når jeg kom bort til hjørnet, så skal Birger gi meg god klem. Og da, eneste gangen jeg dukket, det var akkurat da. Så jeg hadde en rulling i den kampen, og det var bort til hjørnet, når Birger prøvde å klemme meg. Men, så det var i 85 du ga da? Ja, og da begynte jeg umiddelbart, altså uka etterpå, eller mandagen, dette var jo på søndagen, eller Kristiansand, mandag så var jeg i gang som trener. Ja, ok. Men det var på 0-9 da? Det var sportsklubben 0-9, ja. Så der var jeg trener frem til 88-89, og så tok jeg på Oslo Bokseklubb. Ja, for Harald Skog etablerte det i 81, og så ja. Tok du... Ja, og han la ned den i 84. Ja, ok. Ja, så han lagt det ned, ja? Ja, han hadde lagt det ned. Så klubben var for så vidt død, da. Så hadde vi tenkt... Egentlig så tenkte vi på... Jeg hadde mye kontakt med Vålerenga på den tiden. Håklaget til Vålerenga. Så vi lurte litt på Vålerenga bokseklubb, og var i kontakt med noen i ledelsen i hockeyen, som hadde snakket med fotballen, og det var ikke noe problem å få til det, men de måtte opp på generalforsamling, som var i september. Mm. Og det var dumt, vi måtte jo få i gang klubben før sesongen startet, ikke sant? Så da ble det ikke Vålerenga bokseklubb, og så ble det Oslo bokseklubb. Ja.
helt fra 88. Og nå det jo, jeg vet ikke om det Norges største klubb, eller med antall medlemmer. Ja, det tror jeg nesten. Vi har jo utrolig mange medlemmer. Ja. Vet du hvor mange medlemmer det er? 600 et eller annet. Oi. Så altså, vi har en 220 motionister, i hvert fall betalende motionister. Ja. Der, da. Og så har vi en god del med ungdom selvfølgelig. Mm. Vi ser hva vi får frem av bokser, og så har vi et jenteparti på bortimot 100 stykker. Ja. Ja, for det er jo spesielt motionistpartiet, den fitnessboksingen, ja, som er veldig populær. Ja. Hvis du bare skal liksom si hvordan er den treningen, eller hvem den er rettet mot. Ja, altså hvis du tenker på den vanlige motionisttreningen, så er jo det en oppvarming, veldig generell oppvarming, og så er det en del oppgaver, litt sparring på noen, noen går bare på sekk, også, men det er organisert da, og det tror jeg er det som er kluet liksom. At hvis du ikke vil spare, så sparer du ikke. Hvis du bare vil gå oppgaver, så går du bare oppgaver. Ja, det kommer å følge et opplegg. Ja, følge et opplegg, ja. Og det er trenere som går rundt og passer på deg. Ja. Og jeg vil jo våge å påstå at vi har et veldig bra miljø, og det merker vi jo nå at faktisk i går på treninger så kom det tre stykker innom, banka ned døra, og jeg tenkte, usk, hvem er dette her? Det var bare folk som kom for å hilse på, som lurte på, hva skjer nå liksom, på nyåret? Ja. Kan vi snart begynne å trene igjen? Og det er ikke nødvendigvis de mest ivrige jeg tenker på da. Altså, dette er han ene, han kommer alltid sent og lurer seg unna styrke og sånt, men han savner treninga så veldig. Ja, men man ser jo spesielt på eller alle partiene egentlig, men spesielt motionisten, det er jo mange som, det er jo ikke bare det at de kommer der for god trening, men det er det sosiale. Det sosiale. Sosiale også, og det merker man at, ja, det er jo veldig dumt at de ikke får gjort det nå. Ja, jeg, man kunne, men... Man kunne kanskje gjort det på en annen måte. Ja. Jeg tror egentlig på treningssenteret så er det ganske strengt, og det er ganske greit. Altså. Mm. Ja, for det har ikke vært så mye smitte på. Nei, så vidt jeg skjønner, så har det nesten ikke vært noe. Nei, og det er jo ikke så lenge siden det faktisk var lov å ha mindre grupper med trening og holde til avstand sånn hele tiden. Ja. Men hvis du, sånn det står ut nå, vet du kanskje, nå tror du det begynner å bli på en måte litt mer som det igjen. Ikke normalt, men i hvert fall sånn at du tar lov til kanskje kan være 20 stykker. Det tror jeg i februar, så tror jeg det er... smågrupper på 20, inntil 20 da. Mm. Med avstand, ikke noe sparring og litt som det var da. Da slo vi jo veldig mye sekk da, det var jo sekkarbeid, så vi jobbet med, i hvert fall vi som var trenere da, som hadde 6 økter, ja mer faktisk, 9 økter i uka med sekk. Da går man litt tom til slutt for ideer da. Ja. Men du har jo veldig mange år vært landslagstrener, du har hatt noen proffer, du har trent liksom Klemmetsen som proff, Rune Lillebøen som proff, meg som proff. Du har trent Cecilia Brekkhus amatør. Hvordan har det vært å trene noen av de? Nei, det har vært det er givende. Det er jo litt, det er litt forskjell på proff og amatør selvfølgelig. Altså, alt er jo mye større og mye sånn personifisert da. Ikke sant? Det er og litt mer press og sånn. Det går jo veldig mye på personer da, måten man bygger opp stevne på og sånn. Jeg synes for meg nå så er det en del kulere å trene proffer da, på grunn av størrelsen på stevne og jeg holder på mye med amatør da, så det gir meg ikke så mye å reise til en gymsal i Askim, selv om det er morsomt det også da. Ja. Så er det litt artigere å gå ut i parken eller gå ut i Spektrum med 12 000 mennesker. En jeg kanskje burde gjort en mye, eller som jeg burde ha gjort en bedre jobb med, det var Ole Klemmetsen. Han var i veldig grei form når jeg trente han, men vi fikk ikke sparring. Og det er klart som, jeg var jo på en måte teknisk trener da, men jeg burde jo satt beina ned og sagt at vi må ha sparring, og vi må ha på sparring, for jeg skal møte Thomas Hansvold i stigende form og hadde alt å vinne og ikke noe å tape. Og samtidig så var det veldig mye fokus. Jeg husker i garderoben hvor det var liksom Ole, hvor lenge har du tenkt å holde på, skal du legge opp? Altså journalister da, eller Ole, hva gjør du hvis du taper nå? Det var så mye fokus på det å tape. Ikke sant? Og hadde det vært i dag, så hadde jeg bedt de journalistene rykke og reise, og hadde kastet dem på huet et annet sted ut. Altså. Men jeg var litt fersk, og ja, faren til Ole tok ikke tak i det. Han, eller så, og Ole hadde jo egentlig en fantastisk syke, men akkurat den kampen her, så begynte han å tenke litt, hva skjer om jeg taper, hva skjer om jeg taper, og da taper du. Så der ble jeg gjort det. Treningsmessig så var det greit. Ole var lett å trene. Og, ja, men jeg lurer på, kan du si hvorfor det var vanskelig å få tak i sparring til han? Ja, det ene er jo litt økonomi da. Men det André Gemytryk, som hadde vært landslagstrener i Norge, som jeg samarbeidet mye sammen med, han sa at Ole har brukt litt sparringspartner. Han hadde, som ung, så sparer han litt hardt. Ja. Og da går et rykte, ikke sant? Og da vil ikke folk reise til Norge for å få juling, uten å tjene masse penger.
Så, men jeg vet jo det på slutten, så sparer han jo med amatører fra meg, hvor han gikk veldig lett og fint. Men han hadde nok et rykte at han gikk ganske hardt, og da må du betale penger for å få sparringspartner. Mm. Og så var det veldig viktig egentlig å få en sau på. Ja, for, det jo, kan jo være et problem i seg selv. Ja, og Thomas Hansson var jo utpreget sau på. Gikk ja. Veldig, sånn som en sau på skal gå. Ja, sikkert sånn klassisk sau på. Ja, så det var det ene, og det andre var det der fokuset på å ta på, ta på, ta på, ta på. Mm, mm, mm. Men så vidt jeg vet, så var jo Cecilie Brækhus hele amatørkarrieren hennes var jo på Oslo Bokseklubb. Ja. Hvordan var det når hun startet, og hvordan var det å trene hos henne? Når Cecilie har første treningen, så kom hun med Henriette Kittel, som jo var en veldig god bokser, flere ganger, to ganger Europamester og to sølv i VM. Hadde også noe VM-gull i kickboxing. Så hun kom sammen med, og da hadde Cecilie det med sånn punk-karate. Ja, punk-karate? Ja. Eller point-fighting? Point-fighting kanskje det heter. Ja, det sånn i kickboxing, så ja, point-fighting, stemmer. Ja. Hvor du da treffer en gang, og så blir kampen... Ja, stemmer, ja. Så begynner på nytt. Så hun var veldig eksplosiv da, men det jeg la merke til, det var blikket. Hun hadde, Henriette spurte meg, hva synes du liksom, etter første trening med henne? Ja. Og blikket var naturlige reflekser. Og det er vanskelig å gjøre noe med. Altså, du da har jo ikke de reflekser, men du er flink til å lese. Du skjønner litt hva som kommer. Men ja. Cecilia var med sånn at det kunne komme slag, og så var hun bare borte, uten å lese det, men hun bare hadde en fantastisk reaksjon da. Mm. Så det er litt sånn sammenlignende. Husker jeg spurte Jim Martin, som var en veldig god hockeykeeper, hvordan ser du det skuddet? Jeg vet ikke hvor mange hundre kilometer den pøkken kommer i. Så sa han, jeg har ikke sjans å se det, men jeg leser utgangen på skuddet. Ser litt på vinkel på kølla, jeg forstår hvor det kommer inn. Det verste han visste var jo hvis det kom en bekk foran, så man ikke så utgangen på skuddet. Da klarer du ikke å lese. Nei, jeg klarer ikke å lese det. Så det er litt forskjellig, men Cecilie hadde et utrolig bra blikk. Mm. Og greit fotarbeid, og tok jo ting veldig raskt. Ja, og gikk vel ganske mange amatører på? Relativt, jeg husker ikke. 35, 40, 50 kanskje? 50 kanskje. Gikk ikke noe mer, tror jeg. Å nei, jeg trodde det faktisk var flere. Altså. Ja, det kan være. Det, nei, jeg sitter ikke på det. Jeg vet ikke. Det er du sikker på. Men også var det jo... Vi gikk i hvert fall veldig mange internasjonale kamper. Ja, det teller jo mye mer enn liksom, nasjonale kamper. Da. Det gikk ikke mange nasjonale kamper i det hele tatt. Nei. Og så jo, så var det jo i hjørnet med Rune Lillebø når han boksa i parken i Danmark på Treisenstedene. Ja, det var en artig opplevelse. Altså, da hadde vi heller ikke hatt noe all verdens sparring foran den kampen, men Rune var jo... Vi sparret litt med noen norske boksere og sånn, og så dro vi ned dit. Og så sitter vi i... Vi ble hentet på Kastrup, og da sitter vi i bilen med en amerikaner, og hans trener som skulle møte Ray Mercer. Nå husker jeg ikke hva den amerikaneren het. Og da pratet vi litt om bandasjering og sånn, og så sier han at jeg kan bandasjere, sier han treneren. Det er fort gjort. Og de hadde kamp... Vi visste at Rune skulle ha kamp nummer 3, tror jeg. Og de skulle ha kamp ganske langt ute. Det var vel hovedkampen liksom, på første avdelingen på det stevnet. Andre avdelingen var det jo Tyson selvfølgelig. Ja. Og Brian Nilsen. I hvert fall så, og det var jo kjempefint. Når vi kommer til stevnet da, det var jo Team Lillebund, var Rune og meg. De andre hadde jo store team, ikke sant? Og han amerikaneren kommer og legger bandasje for Rune. Rune var ikke alltid fornøyd med bandasjering. Men her var han kjempefornøyd. Og vi varmer opp og sånn, og så kommer de, og det var noen amerikanere liksom, som kom inn og hentet oss, liksom Team Lillebun. Og da er det Rune meg, og så snur han seg, han det husker jeg veldig godt, og så sier han, no fuck, I want your whole team. Og så sier jeg, we are the whole team, og da bare rister han på hodet da. Så det var Rune meg ut da, og jeg husker jeg kikker opp en sånn storskjerm, det var 35 000 mennesker der, ja. Og da ser jeg meg selv med en sånn taske med noe vaselin, og vi hadde ikke cutting man, men nå satt nok han Paddy Burns ikke så langt unna, men... Jeg tenker jeg var pokker driver jeg med nå, liksom. Men ja, det gikk jo veldig bra. Rune boksa var knallbra, og vi hadde kontroll. Ja, for så vidt jeg vet, så... Jeg har ikke sikkert det her nå. Jeg tipper han heter Bex Fikes og sånn, som spesielt den amerikaneren møtte, som... Ja. Jeg vet ikke om han brakk ribbenet på han, så han ga seg etter for sånn. Ja, for jeg... Det var rett til første runde, så hopper inn i hjørnet og prater med Rune, synes Rune boksa veldig bra. Så sier Rune, det er ferdig, sånn. Og så snur jeg meg over, og da sitter han helt sånn... tvekroket og spytte litt og, så han var ferdig. Ja. Jeg tror første gang jeg var på en samling i Oslo og var på Oslo Bokseklubb, det var jo der på den gamle Økern Bilauksjonen. Ja. Jeg tror det var i 2006. Og vi har jo vært liksom på samling i England,
Tyskland, Polen, Spania, USA. Og så vil jeg bare at du kan fortelle litt fra de forskjellige stedene. Og liksom, i Tyskland så vet jeg at vi hadde det veldig gøy på løpetur sammen. Ja, det var jo spesielt å huske de første gangen vi kom til Tyskland. Ja, vi kom dit, ja. Selv om vi liksom var bokset for Savland, så skulle jo tyskerne drepe deg. Ja, det er jo ingen tvil. Jeg sparer med Erik Skoglund var jeg første. Og det var jo ganske greit, for han var fra Skandinavia. Ja. Men, og det jeg merket der nede, det var jo at det tok litt tid før du kom inn i tempo, i den der hardheten, i den konsentrasjonen som skulle til, liksom. Så du brukte et par dager på en måte, for det var et høyere nivå på sparring der nede. Ja, det var jo ikke noe lignende hjemme, liksom. Nei. Nå har vi jo et stort miljø i klubben, men da var det jo liksom ingen på det nivået. Det viser jo bare at man må trene med gode folk for å bli god. Hver sparring, og det ble det ikke for deg der nede, eller det var jo lettere sparring etter hvert som du på en måte ble en av dem. Ja, jeg fikk litt respekt. Ja, men til å begynne med så kunne du jo drepe deg, liksom. Ja. Men så det stemmer det, vi skulle ut og løpe, og jeg tenkte jeg skulle henge meg på. Og så disse tyskerne, de skal jo synes det er veldig gøy at jeg er med, altså de løper jo som bare pokker, og jeg klarer jo ikke å holde følge. Og da husker jeg det er jo, det er en liten takk da, det er jo at du holder følge med dem, og så slipper du deg litt tilbake, så jeg ser deg, så jeg prøver å ta igjen deg, og så løper du litt fram, så du løper sånn bikkje fram og tilbake for å prøve å få med meg da. Og når vi kommer frem til den fotballbanen, så kjører de intervaller, og jeg er i hvert fall ikke å løpe tilbake. Og så sier jo han, Torstein, at jeg fikk ikke kjøre med den i bilen tilbake, men da... Jeg stelte meg jo foran bilen og sier at du kan ikke kjøre ut meg, du kan bare glemme det om jeg så skal knuse ruta, for jeg skal kjøre tilbake. Så fikk jeg i hvert fall kjøre tilbake da, for jeg var skikkelig sliten. Ja, og så var vi jo i Warszawa på samling i Polen, i regi av Andrej Gmitruk. Ja. Og så husker jeg at han er liksom sitt eget system, hva skal jeg si, for å få guttene til å tøye. Nei, og der var det også knallhard sparring. Ja, jeg tror vi var der 4-5 dager da, sparring hver dag. Ja, hver dag, og de prøvde å drepe deg. Men André, da var du faktisk, da sparret du veldig bra og sånn. Og så sier André til meg da at next øktmakt, vi skal bare tøye. Tenkte jeg, tøye, og disse gutta var jo tøffe. Og, ja, skikkelig hard. Ja, skal jeg få dem til å drive og tøye? Tenkte jeg, André, hvordan skal du få dem til å tøye? Sier jeg, har mitt system, et utmerket system. Og så kom det jo en skikkelig pen jente da, hun var jo bare så pen. Og når hun stilte seg opp der med beina ut til siden og fremover med bryst og sånt, så var det mange som tøyde, det var nesten så jeg tøyde litt selv også. Så det var et utmerket system. Nei, det var ikke så dumt, jeg tror kanskje det er det vi måtte ha hatt her i Norge for å få for guttene til å... Og når hun smilte og blunket og ba gutta gå litt lengre, så var det like før det var litt på gaten. Sikkert du også. Ja. Og så, det var et par år siden så var vi i Las Vegas. Og så det var jo litt sånn, ja, jeg har jo bilder på veggen bak der, de som hører på podcast kan ikke se, det har jo, det har jo Max veldig store armer da, men det var høyre arm, så den blir ikke synlig her på videoen. men kan jeg ikke fortelle litt om da, ja, jeg var jo der og sparret med Andrew Tabiti, og du fikk jo snakke litt med Floyd Mayweather Senior, altså faren til Floyd Mayweather etter sparringen. Ja, nei, det var jo litt artig da, for det første, så når vi kom dit, så er det jo, dere må jo skrive under på noe, at dere gjør dette her frivillig, hvis dere ikke skal eventuelt kreve noen penger hvis dere blir skadet. Ja. Og så sier jo han, og jeg er ikke så skarp i engelsk, han sier vel, you have to loosen up. Ja, han sa sånn, have you boxers loosened up yet? Altså? Ja, have you loosened up yet? Ja, det tenkte jeg, slapp av litt, tenkte jeg, loosen up. Men han mente jo at vi skal varme opp. Og da, da var det liksom bare rett inn i ringen, men da satt jo jeg foten ned. Så sier jeg, nei, vi skal ha 10 minutter, og det er litt viktig når man er på, man må ikke ha seg tråkke på, liksom. Nei, og dette var jo bare en sånn, han var ikke vaktmester da, men han hadde jo ikke noe å si med treningen, men han sto nok litt for organisasjonen. Ja, de hadde jo så mange folk i teamet sitt, men ikke alt, så var det litt sterkt gjort, og så sette han foten på medværegummet da. Nei, men jeg gir litt F, altså, jeg tenkte på bokserne mine. Så jeg sa, we need 10 minutes, liksom, og det fikk vi jo da, selvfølgelig. Og så var det vel, og du sparer jo utrolig bra med han. Tabiti, ja. Ja, veldig, veldig bra. Når det er sagt, altså, han sparret jo med deg til slutt, vel? Nei, han sparret først, Martinsen, og så gikk han med meg etterpå. Ja. I hvert fall, du traff han med venstrehuk, så han dirret litt i bena. Men da var jo han flink, han begynte jo ikke da å krige, for han var jo tyngre enn deg. Nei, han begynte jo. Han fortsatte å bokse. Teknisk, ja. Ja, og så så jeg da, Mayweather Senior så veldig sur ut da. Så jeg gikk bort og sier, liksom, hilste på han og sånn, så sier jeg, are you disappointed? Nei, sånn, men jeg så jo det, han var jo,
Og så sier jeg liksom at grunnen til at det ble litt som det ble, var vel kanskje at han undervurderte norske bokseren litt, og, men han var flink til å holde igjen, og ikke, eller holde igjen gjorde han ikke, men han prøvde i hvert fall ikke å drepe deg. Og da sier han Mayweather, nå, liksom, ja, han var enig i det da, og så lurte han på om jeg hadde vært boksetrener lenge. Og så sier jeg 35 år, å herregud. Og så sier jeg, ja, men amatør, så sier jeg, same shit, boxing is boxing. Sånn. Ja. Så, men vi skal være litt klare, det er altså, det er hardt arbeid som skal til, og det er ikke noe sånn, det er ikke noe triks liksom. Nei, nei. De jobber, og de har mange trenere, men det er ikke noe spesielle ting liksom. Nei, det er mange tror liksom, her bare for det med Mayweather-gymmet, så gjør de noe helt annet liksom. Men når vi kommer der, så er det sånn, ja, men de gjør jo på en måte mye av det samme vi gjør her. Nå har det riktig nok da, så har de jo et helt annet miljø. Det var ikke sånn sak om vi var i Tyskland og sånn. Ja. De har jo veldig mange bra bokser der, så når du kommer på trening, så er jo kvaliteten høy uansett. Ja. Sparer du, så får du verdensklasse sparing hver gang. Det som var litt artig, det var at når dere begynte å spare, så folk trente litt rundt og sånn, men på de siste rundene så sto de i ringen og skreik. Ja, det var skikkelig entusiasme. Det var jo skikkelig kamp, ikke sant? Og ja. Da, jeg skriker jo også, så det var vel bare jeg som hyrte på deg da. Mm. Og han drev jo trash-talk her også, gjorde han ikke det? Ja, altså, ja, det er blitt en gjengang i USA at de snakker mye dritt. Det er sånn, Caleb Plant siste, han snakket veldig mye dritt til meg, og ja, det gjorde litt av bit, ja. Og en av dem er jo hyggelige gutter etterpå. Jo, det er liksom, det har en helt annen, hadde gjort det i Norge, så hadde du tenkt at, treneren hadde han stoppet det, slutt å prate, han sagt. Ja, ganske sannsynlig, ja, men det er liksom, der er liksom en del av gamet, så snakker de dritt. Så, nei, men det er som du sier, det er høyt nivå, men det er ikke noe spesielle ting, det er godt arbeid, det er flere trenere, det, husker du, når vi var i England, så var det jo... Ja, i Sheffield, på GB-skåden, ja. Liksom. Der er det jo mer sånn med videoanalyser, og det er et helt team liksom, som jobber veldig spesifikt. Ja, det var et helt annet system på en måte, for der, jeg husker, når vi var der, så var vi mandag til med torsdag, så var det 4 økt om dagen. Ja. Og så gikk de hjem, eller bare hvilte de, fredag til og med søndag. Mm. Og bare, eller gjorde sitt eget opplegg da, at de kunne bli der også. Men det var jo liksom, de hadde videoer og alt. Og ja, nå kom jeg på det da, for jeg hadde jo, jeg sparer jo der også med en sånn supertomvekter. Ja, stemmer. En stor sak. Så er det jo morsomt. Ja, han også traff jo sånn stor sjanger etter beina. Dette spilte du de om og om igjen på tapen da. Så. Ja, for vi så jo videre etterpå. Ja. Og så satt jeg også. Men jeg tenker litt sånn i England, jeg tenker på dameboksing. Så når vi var i London i 2003, så hadde de nesten ikke dameboksere. Og Nei. Da hadde Oslo Bokseklubb masse gode boksere, og jeg tror, i hvert fall Kari Jensen, Ingrid Egner, Brekkhus, Yvonne og Renate Medby. Jeg husker ikke om Henriette Kittel var med, for hun var jo veldig ofte med oss da. Hun bokset for Molde, men hun var veldig ofte i Oslo Bokseklubb. Ja, Martin Kittel var jo også mye der og trente. Ja. Så når vi dro i hvert fall til England, så hadde de nesten ikke dameboksere, og det kom... Det var folk som, det kom en som skulle spare med Cecilia Brekkhus, liksom. Det var ikke Cecilia sånn, ja, det var bra, det var i 2003, men så kom kjørende langveis fra, var profesjonell bokser, og fikk så juling, så du virkelig, det tror liksom. Og de hadde ikke noe kultur på dameboksing i det hele tatt. Nei. Og så er det, så går det 2012, når de skal ha sitt eget OL, så får de vel i hvert fall en gull. Og har masse jenter som kvalifiserer seg til OL, liksom. Ja, det gikk veldig fort. Og da bygger de opp en kultur på veldig kort tid, bruker da de erfaringene de har fra herreboksing, og samtidig som de bruker videoanalyser og litt mer sånn moderne ting som vi ikke så i Vegas da. Ja, for de har jo et, det er jo et helt annet system som bare overført til damene, men vi så jo det samme med Brasil også, de hadde jo ikke noe kvinneboksing før. Nei. Men nå når de hadde OL, liksom, så hadde jo... Nå vet jeg ikke akkurat hvordan de gjorde det medaljemessig, men det har jo mange som gjør det bra internasjonalt. Veldig masse bra jenter fra Brasil. Ja. Men hva tror du liksom om fremtiden med boksing i Norge nå, i 2021 og pandemien? Og nå tror du liksom det kan bli et nytt stevne her på norsk i år? Nei, jeg tror ikke det kommer ta så veldig lang tid før man har et amatørstevne. Proffstevnet vil nok ta litt tid, for det som er vanskelig i proffen, og det er ikke så mange som vet, men du må jo søke om lov til å arrangere stevnet minimum 2 måneder før, og i den søknaden da, så må du ha kampene klare, du må ha hvem som skal stå for doping, egentlig hvor du skal gå hen, altså alt må være klart da.
Och det kostar lite pengar bara att klargöra ting. Ja. Så då måste man och visst man då inte blir någon stämma så tappar man fort en 50 60 kanske bort med 100 000. Mm. Och det som blir vanskligt nu det är ju dopinga. Ja, jag får många vet ju inte det heller att du måste ju ha liksom antidopinga klar så ja, og, så lång tid före. Och jag vet ju när Bäckhus arrangerade stämma så brukte de ju antidoping Norge. Mm. Det kostade mycket pengar. För de skulle då kunna dra och checka disse. Nu var det bara två proffkamper. Ja, och ja. Brekkhus mötte hun Mattis, hun Ann-Sofie Mattis ja. I omkamp ja. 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 Och så mötte ju Kevin en tysker. Ja. Men da måtte jo antidoping reise til Tyskland og sjekke ut denne tyskeren. Ja, for de skal jo faktisk, ja hvis du har antidoping i Norge da, så må jo de fysisk reise ned selv ja, ja. Til Tyskland. Ja. Og det koster jo veldig mye, men ut fra nå med korona og så går pandemien. Det nei, det vi har snakket om at vi da må gjøre er at antidoping i Norge tar de norske utøverne, selvfølgelig. Mm. Og hvis vi da har en spanjol, så må antidoping Spania stå for han. Ja. Og hvis man har en sjekker, så må det sjekke. Så da vil det bli veldig dyrt. Jeg tipper at det fort kommer på 300-400, i hvert fall 300 000 da. Det er helt absurd. Og det jo før man har gjort noe som helst. Ja, og så må man tenke på at hvis de skal reise hit, så må de karantene først, yes. sannsynligvis. Så, men samtidig da, så tenker jeg at folk veldig boksesugne nå, både de som skal mm. se på, ikke minst de som skal bokse selv også. Ja. Så man kan få dem ganske billig. Ja. Og med en god avtale med et hotell, så... Bøkker, det koster all verden, men det klart, det koster penger å bo på hotell i Norge. jo, jo, med hele teamet. Men så du tror det mye mer realistisk at nordmenn får kanskje en kamp i utlandet først, før det blir eventuelt litt lettere i Norge? Det ikke mulig, og vi vet jo at du har jo to anledninger du fått forespørsel. Mm. En gang var det jo alt for kort tid, for da måtte du ha gått ned 4-5 kilo på 48 timer. Ja. Neste var at du var skadet da. Ja, eller har du operert armen. Operert albuen. Ja. Så, men ja, jeg tror det får en kamp i... Bernhard har jo bokset allerede. Ja, han bokset i Spanien. Ja. Så. Og Katarina er jo riktig nok... Men hun er jo norsk da. Mm. Og har jo bokset i England da. Ja, så det skal jo være mulig da, i utlandet. Ja. Så, nei, med mindre du har lyst til å legge til noe mer, så... Nej, som sagt, jeg tror det blir amatørstevne om ikke så alt for lenge. Og så får vi se når vi klarer å arrangere proffstevne. Ja, nei, da får jeg håpe at det er så snart. Så vil jeg bare takke så mye for at du kom. Takk for at dere så på. Takk for at dere hørte på. Husk å abonnere på kanalen. Legg igjen en kommentar på YouTube. Du kan skrive en anmeldelse på ja, Apple, Google, jeg vet ikke om dere kan det på Spotify, jeg ikke så veldig inne i sosiale medier. Men jeg vil takke så mye for at dere hørte på, så ses vi snart.